I morgen, onsdag 4. februar, så har vi forelesning fra 2 til 4. Og grunnen til det da at det var den uka vi mistet begge dobbelttimene våre. Og så tok vi igjen ene dobbelttimen forrige onsdag. Og så tar vi igjen den andre dobbelttimen som vi mistet, tar vi igjen i morgen. Så i morgen fra 2 til 4 så det forelesning og ikke øving. Greit. Da slår vi opp på side 110 i kompendiet og fortsatt med betinget sannsynlighet. Betinget sannsynlighet, men bare en liten ting før vi gjør det. Når vi går inn på Facebook-gruppa våre, så profilerte de i veldig en sånn løsningsvideo som jeg laget til dere 29. januar. Jeg har veldig lyst til at dere skal se den, for det at den der sannsynligheten for å velge beste fond, som jeg forklarte i forelesningene, det synes jeg var litt klønete, forklart av meg selv. Jeg kjente det at jeg var litt på gyngende grunn, og at dette her var ikke god pedagogikk. Og for å kompensere på det, så har jeg laget en løsningsvideo med en liten kommentar, bare i 10 minutter kvarter, og jeg har lyst til at dere skal se den. Det vil rydde forhåpentligvis litt opp, om dere ser den videoen, i forhold til kombinatorikk og biominalkoeffisienten. Så jeg har veldig lyst til at dere skal se den. Og bare for å ta en liten test da, så ser jeg at det 46 views står det her. Det betyr at det ikke alle som har sett den. Så du ser, YouTube kan jeg faktisk bruke til å overvåke dere litt her også. Så lærne den videoen, det vil hjelpe dere mye i forhold til å forstå kombinatorikk, å forstå tellesituasjoner, og forstå når vi har flere situasjoner, slik at vi nødt til å gange med flere biominalkoeffisienter i telleren når vi har antall gunstige delt på antall mulige. Da går vi til dagens tema, som betinget sannsynlighet på side 110. Kan vi alle slå opp der? Side 110 i kompendiet. Og det vi sa forrige gang at noen ganger har vi tilleggsinformasjon om hva som har skjedd. Og når vi har det, så har vi en betinget sannsynlighet. Altså, så snart vi vet ting, så kan vi oppdatere sannsynligheten vår, og det sier oss noe. Og det jeg straks skal komme tilbake til, det da at en betinget sannsynlighet, det skrives på denne formen, med en strek, sånn som dette der. Og min huskregel at en sånn strek betyr gitt at. Gitt at kan vi skrive her. Gitt at. Og det vi vet, den informasjonen vi vet, den som står til høyre. Altså det B-informasjonen vi vet. Så om du vil, så kan vi skrive det sånn her, alternativt. P av A gitt vet. Kan dere velge da, hva dere synes er best. Men her ser vi det, at det A gitt det vi vet, og det vi vet, det står til høyre for gitt at streken. Finn sannsynligheten A, gitt at vi vet B. Pam, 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 pam. Det det vi skal se på nå, og nå skal vi ha følgende strategi og følgende metode som vi skal ha med oss. Vi ser på et eksempel på side 110, og det det eksempelet her. Og det vi kommer til å gjøre, vi kommer til å se det at når vi vet informasjon, så kan vi oppdatere sannsynligheten vår. Og bruker vi det til eksempel, og så skriver det i en generell sammenheng. Og bruker det eksempel for å rettferdiggjøre, skråstrekk sannsynliggjøre, det som skal munne ut i multiplikasjonssetninga. Legg merke til at vi har addisjonssetninga på den ene sida, som vi har lært om tidligere. Og nå skal vi lære om multiplikasjonssetninga. Og som det ligger i navnet da, det ganging av sannsynligheter. For addisjonssetninger som vi så på tidligere, det var plussing mellom sannsynligheter. Derav navnet addisjon. Det vi nå skal gjøre multiplikasjon av sannsynligheter, som vi skal komme til etterpå, derav navnet multiplikasjonssetninger. Så skal vi lære noen andre setninger her, og før vi slipper kapittelet her, kapittel 4, så skal vi skrive et verdensbilde. Der vi tar romskipet ut i verdensrommet og ser på alle formlene i en litt større sammenheng og får oversikt. Men la oss se på et eksempel først, som på side 110. Bedriftsdivisjonen til Sparebank Møre deler sine kunder i gode kunder og dårlige kunder. Det betyr at det god kunde
er A, og da er dårlig kunde A nått. I tillegg deles kundene inn i dem som har stor omsetning og dem som har liten omsetning. Altså B er lik kunde med stor omsetning, og jeg har lyst til å spandere på om å skrive akkurat det her. A er lik god kunde. Og B er lik stor kunde. Oi. Kunde med stor OMS skriver bare for omsetning. Du ser at det står mye tekst her, men noe mer reproduksjon av oppgaven enn dette trenger vi ikke. For da skriver vi det vi absolutt må, men egentlig ikke noe mer. I tillegg til det, så har vi en tabell. Og i den tabellen her, så ser vi hvem som er gode og dårlige kunder. Men det jeg har lyst til at dere skal legge merke til i den tabellen der, er da at her er det et tall. Altså det 21 kunder som har stor omsetning og er god kunde, så det favorittkundene til Sparebank Møre. Og så har du her som kunde som faktisk har stor omsetning, men på tross av at de har stor omsetning, så er de likevel en dårlig kunde. Og her nede så er vi kanskje worst case da, det at det liten omsetning og dårlig kunde. Og legg merke til en ting, her er det bare tall. Det er ikke sannsynligheter som står der, men det er tall. Så dette her er en tellesituasjon. For det går ikke an å si at en sannsynlighet er 17. Det er ingenting som heter. For en sannsynlighet må alltid være mindre enn 1. Så igjen, da det her er en tellesituasjon og en urnesituasjon, som kan modelleres med urnemodellen, så er dette her antall gunstige på antall mulige situasjoner. Det må vi ha i bakhodet. Der har vi Sparebank Møre, og da kan vi spørre spørsmålet. En tilfeldig bedrift velges, og her kommer det at det er urnesituasjonen som gjelder. At vi bare ser på kundene som, som kula i en urne, og da spør vi hva er sannsynligheten for god kunde? A. God kunde. Jo, da skal vi regne ut en sannsynlighet P. Og det vi skal regne ut er faktisk P av A. Og grunnen til at vi skal regne ut P av A er da at vi har jo definert A som en god kunde her. Så når spørsmål A er hva er sannsynligheten for å trekke en god kunde, det betyr at hvis vi har en urne sånn som det her, med alle kundene nedi, og så skal vi trekke en god kunde herifra. Ja, men da er det egentlig en urnesituasjon igjen, så det er anstand gunstige på antall mulige. Og her er situasjonen ganske oversiktlig, for vi har egentlig bare 4 muligheter. Og da ser vi. Skal vi se, en god kunde, det er... Skal vi se, god kunde. Vi har en god kunde der, 21. Og vi har 13 der nå, så denne, skal vi se om vi får til å ta, nei, det får ikke til. Men den raden her, altså 21 og 13, det er de to grupperne som begge er gode kunder. Så vi har 21 kunder som er gode og samtidig har god omsetning, og vi har 13 kunder som er også gode kunder, men liten omsetning. Så det totale antall her, totale antall gode kunder er 34. Og det totale antallet som er A, det er, skal vi se om vi tar si det her rett nå. Ja, det er som tar feil. Vi har av totale antallet gunstige, altså totale gode kunder, det er 21 pluss 13, som er like 34. Og det totale antallet er 66. For det vi ser her, at det her 66, det er det totale antall kunder vi har. Så det betyr at vi har 66 kuler nedi her. Og av de 66 kulene, så er det 34 kuler som er gode kunder.
Neste. P av B. Igjen gunstige på antall mulige. Og så tar vi den enkle først. Det er totalen, for det er jo fortsatt 66 kuler nede her. Og så ser vi hva antall B da. Og det ser at denne kategorien og denne kategorien er B. Med andre ord, det er 36 stykker, altså 21 pluss 15, som er 36, som er B. Nå er vi interessert i både dem som er god kunde og stor omsetning. Det er favorittkundene våre. Så litt forenklet sagt, antall gunstige på antall mulige fortsatt, for dette her er en urnemodell. Av de 66 kundene vi har, hva er sannsynligheten for å trekke en favorittkunde? For dette er favorittkundene, altså de kundene som er best for oss. Det er selvfølgelig en god kunde med stor omsetning. Og da ser vi det at antall mulig er fortsatt veldig enkel. Den er 66, og det er 21 av de favorittkundene våre. Med andre ord, det her blir 0,32. Og da spør vi det neste spørsmålet. Dette er litt oppvarming og ting vi trenger før vi kommer til det virkelige spørsmålet. Og det er den sannsynligheten vi ser på side den siste her. Hva er sannsynligheten for å trekke en god kunde dersom vi vet at kunden har stor omsetning? Dersom vi vet at kunden har stor omsetning. Nå skal jeg lage et bilde for dere som ikke står i kompendiet, men som jeg håper at dere kan huske på. Her er det, la meg bare skrive 66 her. Og med 66 så mener jeg at det selvfølgelig at det er 66 kuler. La oss nå ta en annen urne som er litt mindre. Og dersom vi vet at det er en god kunde, dersom vi vet at det er en god kunde, skal vi se, hva var spørsmålet her? Vi skal finne, vi skal bare skrive her nå, hva er det? Vi skal finne P av A gitt B. Det er den vi skal finne. Fordi at hvis det, her er det vi vet, og det er god kunde. Så gitt at vi vet at vi har en god kunde, vi bare ser på gode kunder, hva er sannsynligheten for at den gode kunden også er stor omsetning? Søren også, at de greier å rote til det. Dette skal selvfølgelig være stor omsetning. Stor omsetning. Dere må bare protestere når jeg tuller til sånn som tar. Gitt at vi vet at det er en kunde med stor omsetning, hva er da sannsynligheten for at den kunden også er en god kunde? Og det betyr, da tar vi alle de gode kundene herifra og putter dem ned i en ny urne. For når vi vet ting, så vet jeg at, okay, jeg vet at vi bare har kunder med stor omsetning. Da tar vi alle de store omsetningskundene. Og store omsetningskundene, det er 21 og 15, altså 36. Det er altså dem som er her. Så det betyr i den nye urna, så er det 36 kuler. Altså mindre. Og uansett hvordan kule vi velger herifra, så vet vi at dette her er B-kula, i den forstand at det er en kunde med stor omsetning. Men det behøver ikke være en god kunde for det. Det eneste vi vet som er fellesnevnen for seg her, og det vi vet, er at alle disse 36 kulene her er en kunde med stor omsetning. Så hvis vi nå gjør ett trekk, S er like 1,
så det fortsatt det her antall gunstige på antall mulige. Så må jeg viske litt her. Bare få plass. Så ser vi nå at antall mulige nå, når vi vet at vi bare har gode kunder, det ikke 66. Det derimot 36. Slik at antall mulige her, det blir delt på 36. Og da må vi se. Hvor mange, hvordan er fordelingen her nå mellom gode og dårlige kunder? Så av disse 36 store omsetningskundene her, hvor mange av dem er gode? For det er det vi skal finne, hvor mange av dem er gode. Gitt at vi vet at det er bare store omsetningskunder vi ser på, hva er sannsynligheten da for at, gitt at det er bare store omsetning, at kunder også er gode? Jo, av de 36, så er det 21 som er gunstig. 21 som er god. Kjør på akkurat den. Så vil jeg viske ut denne her. Jeg håper dere har skrevet ned den, for da at jeg tegnet den der, fordi at den her står ikke eksplisitt i kompendiet. Og den her prosessen der, skal vi se hvor vi får plass her. Ja, dere har plass på 112, det passer noe kjempefint. Nederst på side 112, hvis alle slår opp der. Nederst på 112, der har vi god plass. Så skriver jeg gjerne her en stor urne som har 66 kuler, og en litt mindre urne som har 36. For det som er den 36 urna, det er bare B-kunder, altså bare stor omsetning. Men her har vi blandet drops. Alt sammen. Skriv gjerne det her på side 112 i kompendiet. Så har jeg lyst til å gjøre en liten ting. Litt sånn teknisk matematisk, men er dere enige i det at hvis vi har for eksempel 7 delt på 13. Det jeg har lov til da, det er å ta 7, og så lov, hvis det ganger der med for eksempel en fjerdedel, så hvis det ganger med oppe med en fjerdedel, så må jeg også gange med nede med en fjerdedel. Kjør på akkurat den. For at den her kan, siden det er ganging mellom her, så kan jeg egentlig bare stryke en fjerdedel. Så det, hvis det ganger 7 med en fjerdedel, så må jeg dele med en fjerdedel også. For dette er likhet her. Slik at hvis venstre side og høyre side fortsatt skal være lik, så må vi gange med samme tall opp og nede. Kjøper dere den fra matta. Så det jeg gjør da, men 7'eren der, den kan jeg ta opp på brøksereken der. Vi håper dere husker fra matta, så den 7'eren kan gå opp dit, slik at de får 7 delt på 4, delt på hovedbrøkstrek. Så går 13 opp dit, 13 delt på 4. Der er hovedbrøkstreken. Kjøper dere den. Og grunnen til det er at dette er det samme som 21 delt på 66, delt på 36 delt på 66. Det eneste det jeg har gjort er å dele og gange med samme tall. Grunnen til at jeg har gjort det er at nå er det enklere å se. Du må ikke gjøre den tekniske steget jeg gjorde nå. Men grunnen til det er at 21,66, hva er det? Det er riktig at det er 21 gunstige av 36 mulige. Det er, også, det er helt riktig. Så det er riktig det du sier der. Men hvis vi skal si hva 21,66 er, det er jo den saken der. Men 21,66, det er jo ingenting annet enn og-sannsynligheten. Så denne karen her, og denne karen her,
jo det samme, 2166. 2166. Men 2166, som det tallet der da, det jo ingenting annet enn og-sannsynligheten. Så det vi faktisk kan skrive her, og det ikke tilfelligheter faktisk, det her, den røde her, det jo samme som pi av a og b. Ok, la oss ta neste. 3666. Hva det for noe? Ja, det jo faktisk den karen her. 3666, som 0,55 da. 3666, det denne karen der. Men hvis vi skriver det generelt da, så det her, 3666, det bare p av b. Med andre ord, vi har funnet ut her et eksempel på at den betingede sannsynligheten A gitt B bare det samme som brøkken mellom og den ubetingede sannsynligheten. La oss skrive ned dette der, og nå ryker fine urnene våre. Så la meg bare skrive en liten firkant. Dermed. Så det vi har da, det at P av A gitt B lik forholdet mellom PB og P av A og B. Denne setningen her, den gjelder faktisk generelt, og den kalles multiplikasjonssetningen. Men la oss spørre spørsmål. Hvorfor i all verden kalles den der multiplikasjonssetningen, når det faktisk divisjon mellom to tall? Hvorfor kaller vi ikke hele divisjonssetningen? Det jo mye bedre. Er det noen som ser hvorfor i all verden vi kaller denne multiplikasjonssetningen? Er det ikke bedre å kalle denne brøkksetningen, eller enda bedre divisjonssetningen? Har ikke det vært mye bedre? Ja, det er helt riktig som det hun sa der, så la meg fortelle bare det hun sa høyt så alle hører det, også på videoen, det at hvis vi bare ganger noe med en sida der, for det er lov, med samme tall, så ganger vi med PB på begge sider. Så la oss gjøre det. Kanskje vi får brukt denne ruta her. Så det vi gjør, i ganger med PB på begge sider, og så satt i A og B på andre siden, er dere enige at det der, A og B, lik P av A i B, gange P av B. Multiplikasjonssetning. Er dere enige at den karen her bare samme ting igjen? For det vi har gjort er bare gange med PB på begge sider.
Nå har jeg lyst å bare slå opp for dere den spesielle addisjonssetningen. Og dere trenger ikke å gjøre det, men skal bare ta begge setningene på ett brett, slik at vi skjønner navngivningen og skjønner hvorfor. Det der var den spesielle som gjelder bare når det ikke overlapper. Det er viktig, men det er ikke hovedpoenget i denne sammenheng. Men når vi har eller, så er det assosiert med pluss. En gang til. Når vi har eller, så er det samme som pluss. Så eller og pluss er samme tingen. Så eller, det kjenner vi til i vanlig norsk sammenheng. Og i matematisk sammenheng så betyr eller pluss. Det er det ene. La oss se på det her. Det her, det er og. Dette er og. Og, det er det samme som ganging. Mellom to sannsynligheter. Så når vi sier, litt forenklet sagt, vil du ha pølse og brus? Da mener vi, litt sånn tullete sagt matematisk, vil du ha pølse gange brus? Så og gange, så i ågen i norsk sammenheng betyr egentlig ganging i matematisk og sannsynlighetssammenheng. Derfor så kaller jeg den her multiplikasjonssetninga. Det er ganging mellom to sannsynligheter. Og ganging har vi når vi åger ting. Ganging har vi når vi åger ting. Mens når vi tar eller av ting, altså med ting som egner av begivenheter, skal være mer presis. Når vi tar eller mellom begivenheter, så er det pluss, altså addisjon. Derfor kaller vi det addisjonssetninga. Så hvis vi alle sammen slår opp på side 113 i kompendiet, så har vi formulert dette her i en setning. Og den setningen der, det er den generelle addisjonssetningen. Og den står skrevet sånn. Jeg tror jeg skal ta og spandere på med å viske ut det her og formulere den og skrive den eksplisitt. Den generelle. Og mens jeg visker, så har jeg lyst til at dere skal tenke på følgende spørsmål. Hvilke betingelser må være oppfylt for at den generelle multiplikasjonssetningen skal være oppfylt? Hva slags betingelser må være oppfylt for at den setningen som vi nå er i ferd med å viske ut, for at denne skal gjelde? Satt på en annen måte, det som står på projektoren, hva må være oppfylt for at denne multiplikasjonssetningen skal gjelde? Tenk på det, og rekke opp hånda til jeg er ferdig å viske av tavla. Hvilke forutsetninger må være oppfylt for at den generelle multiplikasjon skal gjelde? Fire, en. Multisetning. Skriver setning her. Eller teorem, som det også heter, som jeg har sagt. For A og B gjelder. Og sannsynligheten A og B, av sannsynligheten av begivenheten A og B, er bare det samme som den betinga gangen ubetinga. Der har vi setninga. Og så setter jeg en sånn firkant her, det betyr at nå er setninga slutt. Det er bare for å markere så små firkantene der, er bare for å markere at her slutter setninga. Så det vi kan gjøre, hvis dere vil, på ligning 4-6, det er at det her er betinga sannsynlighet, og det der er ubetinga sannsynlighet.
betinget og ubetinget sannsynlighet. Multiplikasjonssetninga bare multiplikasjon av betinget og ubetinget sannsynlighet. Hvis vi ser tilbake på addisjonssetninga, skal jeg prøve å ha den... Her addisjonssetninga. Så såg den sånn ut. Det altså bare addisjon av to ubetingede sannsynligheter. For dette her, om dere vil, så kan dere slå opp på side 70. Det vi før kalte individuelle sannsynligheter, kan dere slå på side 70 hvis dere vil. Det vi før kalte individuelle sannsynligheter, det egentlig ubetinget sannsynligheter. Det betyr uten at vi vet noe mer. Så hvis vi ser helt nederst på side 70, så ser dere at vi kalte det her, det bare eller er det samme som sum av individuelle sannsynligheter. Det som hadde vært mer presist, for at vi hadde ikke lært om ubetinget sannsynligheter. Så hvis dere vil, så kan dere bare skrive her en pil på denne, på side 70, og pil på denne, og skrive ubetinget sannsynlighet. Sånn som dette. Så det vi kan gjøre nå, i samme ånd som i stad, og skrive på halvmatematisk måte, så kan vi selvfølgelig skrive at P av og, det det samme som P av betinget, sannsynlighet, ganger P av ubetinget. Så det jeg også har som en huskeregel, at og-sannsynligheten er et produkt av miksen mellom dem. I hvert fall min huskeregel, at og-sannsynligheten bare en miks mellom betinget og ubetinget, mens den addisjonssetninga, eller samme som bare pluss av uten mix. Altså at det ikke kan det ene er ikke betinget, andre er ikke ubetinget her, det bare en sum av hver enkelt. Det en huskeregel som vi har. Kan dere lage en huskeregel som dere synes fornuftig? Så bare en liten detalj. Så har jeg lyst til å spørre dere et lite spørsmål. Husker dere fra matematikken favorittligningen min? 7 ganger 3 eller 3 ganger 7? Det betyr at rekkefølgen betyr ingenting. Skal vi gjøre dette litt mer komplisert, og det er egentlig faktisk ganske djupe ting, da. Det om objekter kommuterer eller ikke. Det har fryktelig djupe ting innen kvantemekanikkens verden å gjøre. Det jeg driver med til daglig. Og det har mye med sånn kvantefysikk og Niels Bohr-fysikk og for så vidt også Einstein-fysikk å gjøre. Så du kan godt flire litt av at det her, ja, selvfølgelig er det jo trivielt. Men hvis du ser dette her på operatorer, så gjelder ikke dette her lenger. Og det får dramatiske konsekvenser. Og her skal vi vise et annet eksempel på at det her gjelder, og også et nytt eksempel på at det ikke gjelder. La oss ta det der det gjelder først. Når det tall, reelle tall, så er dette ikke noe problem. Og da spør jeg, hvis du gjør her, skriv her P av B og A. Er det samme sånne tingen der? Vil du ha pølse og brus, det det ene. Litt tullete sagt da. Skal vi se. Pølse og brus, det ene. Eller vil du ha brus og pølse? Ja, vi kan litt tullete si at til og med unger vet at dette er samme tingen.
Så dette her det samme. Det betyr at vi kan bare sette likhet her mellom disse to. Dette akkurat det samme. Men, da kommer neste spørsmål. Kan jeg bytte om så to karene her? A og B? Ja eller nei? Nei, det kan jeg ikke. A gitt B er ikke det samme som B gitt A. Sagt på en annen måte, sånn som vi så på i stad, gitt at vi har en god kunde, nei, gitt at vi har en kunde med stor omsetning, hva er sannsynligheten for å ha en god kunde? Det er ikke det samme som det omvendte, nemlig gitt at vi har en god kunde, hva er sannsynligheten for at vi har stor omsetning? Det er to forskjellige ting. Med andre ord, la oss skrive det her ned sånn. Det her betyr at P av A og B er lik P av B og A. Det er punkt 1. Punkt 2. P av A gitt B er ikke lik P av B gitt A. Og selv om det der egentlig ikke har noe med kommutativ å gjøre, bare litt indirekte og er ganske lik, så ser vi det at det ikke alltid det går an å snu. Det ikke alle operasjoner som tillater at vi snur på dette her. Og her har vi et moteksempel. Et av de få moteksempler som vi vil komme bort til i det kurset her, men desto mer fristende til å ta fram i riktige stunder. Så hvis vi ser på side 114, hvis alle slår opp der på side 114, så har jeg skrevet opp da den der multiplikasjonssetningen. Bare snudd om. Og så har jeg også skrevet ned helt nederst på side 114, det at A gitt B, det betyr at det er, her var det B gitt A da, men her er det at det er A'en som vi vet. Altså det som står bakerst der, det er det vi vet. Det jeg faktisk har lyst til nå, det er å faktisk da gå inn på Bayes lov, som er et spin-off-effekt av multiplikasjonssetninga. Vi skal starte her med multiplikasjonssetninga, for den er en fundamental setning, og på grunn av den setninga her så får vi en spin-off-effekt. Altså en konsekvens av det, som også er en veldig kjent setning. Og den setningen her heter Bayes lov. Og hvis vi da slår opp på side, jeg tror det er 115, så er det Bayes lov. Men vi foreslår faktisk det, at vi bare tar pause nå, og så begynner vi heller om et kvarter, 10 over.